Welcome to My Norway. I am Guttorm Nilsen from Eskil Photo. Today we'll visit the workshop for Scandinavian blacksmiths they gather every summer at Nes Iron Works Museum in South Norway. Bjørn Bø makes a traditional Norwegian knife. He uses borax before he welds in the hard steel for the edge. Some years ago, nearly every Norwegian at the countryside had a knife at his belt. When at the right temperature, the steel is taken out of the furnace. It takes a lot of hammering. Tone Karlsrud and Johannes Barstad is making a green man. Det her en engelsk tradisjon som går veldig mange år tilbake. Litt det samme som de har på de katedralene med the goggles som beskytter mot onde ånder. Har de også lagd green man som de har i hagene sine. As a common project, the smiths are making the front end of a Viking ship. These skilled men and women work perfectly together. Teamwork is important. The dragon head is of course at the top of the stem. Tor Nordve and Jan Olav Morka are smiths and knife makers. They come to the workshop every year. Dette bladet det smidd med trekkhold fra miler som brant under Niksjøen og reiv nå i sommer. Det her et tradisjonelt knivblad som ble brukt i alle fall til Aust-Agder brukskniver. Bjørn is working ambitious with his blade. Nå begynner kniven å bli ferdig, og det som nå gjenstår jo å få jevnet den ut så den jevn og fin. Og så det å få slipt opp eggen.